det største som har, endringen som har skjedd I løpet av den tiden jeg har vært I dette feltet, kunnskapsnivå, som helt annerledes I dag enn den var for 30 år siden. Det andre, det altså, det statusen for feltet, og det ikke minst å drive forskning. Og vi ser at unge, lovende fagfolk går inn I dette feltet og ønsker å forske, og det gjelder også unge psykologer. Ja, den viktigste kunnskapen, det at eldre ikke så veldig forskjellige fra yngre når det gjelder hva som viktig. At det viktig med sosial kontakt, det viktig med å være I aktivitet, og, tenker jeg sånn I forhold til psykologer og psykologers innsats, at psykologisk behandling like viktig for en gammel person som for en ung. Ja, jeg håper jo at vi blir I stand til å møte den økningen som vi vet vil komme når det gjelder behovet for blant annet psykologtjenester. Der det mye å gjøre. Og det andre som jeg tror blir veldig viktig, det at en må gripe mer fatt I alderspsykiatrien. Ikke minst når det gjelder eldre med angst og depresjonsproblemer. Der det mye ugjort.